Ja da! Kom igjen, Gunnar! Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen! Ser riktig ut! Kom igjen, Kari-Hege! Og kom an! Svar opp så godt du kan! Svar opp så godt du kan! Kari-Hege, Anne-Elisabeth, ja da! Kristine, Anne-Katrine, åh, det er jevnt, det er jevnt, det er jevnt! Push, push! Og så Bjørn der! Godt gjort, Bjørn! Det er Bjørn, Kristine, Kari-Hege, Anne-Elisabeth, Anne-Katrine. Veksler riktig, ut mellom to flagg. Riktig veksling der også. Og så er det Henrik som skal gåre, og han skal hente inn. Og så drar Gauta av gårde. Lars av gårde. Og så er det Eivind og Bjørn som kjører dobbelt. Bjørn er, det er godt å gjort. Dorte og Morten ganske likt ut. Lars har fått seg en ganske god ledelse. Morten sparer litt i rand bakke der. Ja, det ser ut som det blir... Morten og Bjørn og Dorte. Og så er det Måben som skrur på et skikkelig gir her. Det er bra. Svar opp. Kom igjen, Sara. Kom opp, Sara. Kom igjen, Lisa. Helt inn, helt inn, helt inn, helt inn. Ja da! Nydelig! Her kommer de. Bra, Rikard! Kom igjen, Øyvind! Siste! Ja da, krysser målstreken! Der er den inne. Det var bare en informasjon. Jeg kommer til å si klar, ferdig, løp. Og nå kommer jeg til å si det en gang, og da er vi i gang. Klar. Ferdig. Ja. Nå går første etappe av hitstafetten. Den går helt ned til ytteren og benkene på stranda. Og nydelige bilder. Og så rundt benken. Alt er riktig. Kom igjen, du! Ja da! Styr i. Veksling. Andre etappe går. Andre etappe går. Bra, bra, bra. Sara veksler. Der! Av gårde! Nå skjedde ting. Meritet da. Han skal veksle nå. Med Kristine. Det skjer der. Kristine går det. Så kommer Kari-Hege. Og veksle med Gunnar der. Gunnar går det. Øyvind er går det. Og Rikard er går det. Og så er Henrik er går det. Han tror jeg kommer til å være sulten på innhenting. Vi får se. Kristine! Første rundt der. Kommer Gunnar tett på, tett på, tett på. Og så er det... Åh, Rikard har kommet seg foran. Øyvind og Henrik er tettere på nå. Vekslinga går her. Vi går på fjerde og siste etappe. Og Morten stikker. Får seg en liten luke muligens inn i skogen der. Ja. Det er god taktikk. Nå spørs det da. Her kommer han. Kom igjen, Lisa! Kom igjen, Gauta! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Kom igjen, Bjørn! Og Bjørn og Øyvind har kjørt doble etapper i hele kveld. Så det er kanskje ikke så rart at vi får en liten den der. Slutt. Ferdig. Løp! Kom igjen, Lisa! Det du makter. Der kommer han. Pass på flagget. Nydelig. Strategi. Pass på vekslinga. Ja, det gikk riktig for seg. Henrik, tett på. Må du bare gønne på, Sara. Gønne på. Gønne på, Gunnar. Her kommer Jan. Kom igjen, Sara. Strålende. Pass på det flagget som Jan passerte der nå. Nydelig. Lars har gått på denne tappen der. Siste. Flott, flott. Det er tett, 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 tett. Bra, Dorte. Bra, Sara. Bra, Gunnar. Veksler, veksler, veksler. Og så kommer vekslinga. Der går det. Der har vi Lars inn. Vi må ha liten applaus på han. Der har vi inn. Ja. Gutta, boys. Og så har vi Rikard inn. På første firer. Andre firer. Og så kommer han, Elisabeth. Ja da, ja da, ja da. Der. Og så må vi heie inn siste mann. Kom igjen, Øyvind. Kom igjen, Øyvind. Vi må få alle i mål. Åh, det er Øyvind Halvorsen som går i mål der. Der er i mål. Perfekt. Hei!
Nemlig. God kveld og vel hjem.